We intend to clock you on the launch. We intend to clock you on the launch. We have every intention of not spreading more of those asbestos. Jeg ser folk 120. Jeg tok den. Nice. Instant kill. Headshot med en Garnet 8 instant, ja. Jeg bør ta huset rett frem om deg, så er det folk. Jeg trenger litt hjelp, jeg har litt liv. Jeg tok det. Du må ut og... Første venstre. Første venstre. Første venstre. Yeah. Bakridge, da. Ja, det er bak steinet. Det går inn i bilen nå, kanskje. Åh, oh. Han er så fucked. Det, vi går og dreper deg. Vi trenger shit der med, ikke vi? Jo. Jeg fant en bil til oss. Ja, vet du. Vi må drepe, så... Nei, det heter ikke, dekken, det er fuck. Hva skyter den her? Kjør mot deg, Sebastian. Du må drepe denne bilen der, da. Stopp der, stopp der. Kjør på vei. Vi er på. Ja, men... Nei, papiren er en stund. Der er jeg. Såg ikke deg. Helvets idioter! Jeg kolver! Klarer du å komme og reise med? Ja. Vent da. Vi tar den boksikeren først. Nei, faen! Jeg skal ikke gjøre dere å reise meg. Det var ikke noe stykke. Reser du den? Nei, det blir din jobb.
fyr här uppe. Då var det 2 team som kom. Kom där? Ja, det är en här uppe, men det ska prova att slå ner med. Hoppa tillbaka och jag drit då. Ja, men vi hoppar ju aldrig dit då. Nej, men vi hoppar ändå. Ja, men det är täv där. Hur damnar du? Oh my. Fan. Upp där han gick. Ja, där är han. Intent to cross you.